Yes, Kristoffer Løkberg, gratulerer så mye med tredjeplass I Eliteserien. Jo, takk I like måte. har du skåret finere mål I år, Joe, after? Om jeg har skåret finere mål? Ja, det ditt fineste mål I år? Ja, god skåring på hodet mot Rosemøy I køppen, så jeg likte det også, men nei, det var et godt treff. God passning fra Veton, og ja. Var bare å konsentrere seg om å klemme ned og sette den på mål, så nei, det ble skåring, en viktig skåring også. Det kanskje noe som litt sånn... Ja, som håper vi får se mer av, men som Viking har vært god på. Det jo en sånn litt skip, kjedelig første omgang I alle fall, men vi vinner på en litt sånn OK minus dag. Ja, det en styrke det. Altså, vi kommer opp til en tøff bortebane mot et ordentlig godt fotballlag. De hadde ett tap på siste 10 kampene eller noe, så da trenger vi å være sprudlende I 90 minutter, men vi solid og vinner fortjent til slutt. Mm. Du har kjempet hardt gjennom hele sesongen og fått en del smeller. Nå skal du kanskje slappe av? Nå skal jeg slappe av, ja. Kose meg I jula, og så snur vi til blanke ark igjen når vi skriver I januar og ser fremover mot ny sesong da. Men først og fremst nå skal man koble av og nyte det man har vært med og prestert. Ja, det ryktes tur til Sirdal. Ja, vi bytta ut Chamonix med Sirdalen, men... Så lenge vi sammen, vi guttene, så blir det fantastisk artig, tror jeg. Og så blir det et par uker I Trøndelag også? Ja, Trøndelag må vi hjem til. Det må hjem til mor og far og få julmiddagen og treffe guttene I jula. Det skjer også frem til. Det har ikke blitt så ofte I år. Det sånn at dere har sånn romjulsturnering? Ja, siden jeg skal julekøp der, vi påmeldt. Jeg håper jeg fortsatt går av stabelen da, med litt sånn covid-regler og sånn, men det blir uansett noe, jeg må ikke si etter halvår da, kanskje at det blir noe inndørs fotball med kompiser I jula, men det fryktelig artig. Ja, håper han ikke følger vikingpodden så veldig tett, så hører han ikke noe om det, men da får du bare ha masse lykke til. Jeg håper det ikke blir, altså at bronsen ikke blir det eneste du vinner, så kroner du det med en seier I romjulsturneringen. Vi må se fremover nå, opp og frem. Ja, det viktig. Yes, tusen takk.